Skal vi gå gjennom rekkefølgen? Har alle mulighet til å finne notene sine eller noe å skrive med? Nå er klokka 10.53, og vi venter på at musikerne i Tromsø Kammerorkester skal gå ombord i bussen på det mest sinnssyke prosjektet vi har gjort noen gang. Først begynner vi med Mozart, så kommer jeg til å prate litt, så kommer julesalmen. Hvis vi på postterminalen, så blir det rom for et kvarters pause hvis vi ikke blir forsinket. 8 konserter på 2 dager på sinnssyke mange forskjellige steder. Ja. Jævlig fett.